Har Ingvild Torsvik og Arne Ivar Mikkelsen kan gjøre seg klar. Vær så god, Ingvild. Takk, kjære landsmøte, kjære gode Venstre-kollegaer. Jeg så glad for at jeg på lag med akkurat dere. Jeg så glad for at det vi som jobber sammen for å ta samfunnet fremover. Og det derfor vi har jobbet sammen om en ny ruspolitikk i Norge. Bort fra stigmatisering, usynliggjøring og skyhøye overdosedødsfall. Da vi satt i regjering, så lagde vi en rusreform. Rusreformen var en sjelden mulighet til å avslutte en mislykket straffepolitikk og heller hjelpe folk. Dette ble stanset av Arbeiderpartiet, Senterpartiet og FRP to ganger. Hver dag som denne regjeringen sitter er en tapt mulighet på å få på plass en skikkelig rusreform. Men kjære landsmøte, vi gir ikke opp. Vi skal fortsette å jobbe i sammen helt til vi møter menneskene i samfunnet vårt som har det aller vanskeligst med medmenneskelighet, med verdighet og med faglig hjelp. Tiden er inne for en endring, uansett hva Arbeiderpartiet og Senterpartiet mener. Når regjeringen og Stortinget svikter, så har Høyesterett tatt saken i egne hender. Domstolen og Riksadvokaten har kommet med store modereringer på området, og det er ikke lenger ifølge Høyesterett grunn for å straffe mennesker med avhengighetslidelse som oppbevarer mindre mengder narkotika. Vi ser jo at det er flere lokale politikere rundt omkring i landet som starter opp lokale rusreformer i by etter by. Og det er kjempebra. Men det er ikke den helhetlige kunnskapsbaserte reformen som Venstre arbeider for. Et godt eksempel på hva denne oppstykkede løsningen fører til er de rådgivende kommunale enhetene for rusage. Enheten som var et av tiltakene under rusreformen var tiltenkt som en hjelpeinstans for de som ble tatt med mindre mengde narkotika. Å kunne møte opp hos denne rådgivende enheten skulle være et av vilkårene som kunne gis for å slippe fengselsstraff. Men Arbeiderpartiet har presset gjennom en kommunal enhet som basically har blitt et straffespor utenfor politiet. Enheten skal nå drive med tvungen blod- eller urintesting i saker hvor det er satt som vilkår av politiet. I tillegg så skal jo ikke lenger personer som har avhengighetsproblematikk etterforskes av politiet lenger, og dermed blir de heller ikke henvist til denne enheten. Det er regelrett passivt, og det er uansvarlig av regjeringen at de ikke har tatt inn over seg konsekvensene etter Høyesterett sine avgjørelser og endret rusenhetene sitt mandat. Men da er det jo fint at vi har Venstre, for nå mener jeg at Venstre må ta ansvar. For det første så må rustesting ut av disse enhetene. I tillegg så mener jeg at disse enhetene hadde vært det perfekte sted å legge et av de veldig gode tiltakene som følger av grønne levende, nemlig rusmiddelanalysetjeneste. Altså at folk som bruker rus kan komme inn og teste stoffet de har, hvor sterkt det er, om det er rent, og på den måten så kan man redde liv og forhindre overdose. Og sånn så kan disse enhetene faktisk hjelpe folk, være et sted du har tillit til, være et sted som du selv oppsøker, selv om ikke du har blitt sendt der til politiet. Venstre, vi vil fortsette å kjempe for en rusreform. Men da må vi sørge for at situasjonen for rusbrukere og mennesker med avhengighet er så god som mulig i mellomtiden. Nå må du runde av. Det er pinlig at politikere ikke har kommet Høyesterett og Riksadvokaten i forkjøpet, men vi må jobbe på å gå fremover. Takk.